jevnt par fram på første plassering. Alf 14 blank, Olav 14 nett. I foregående par så gikk Eskil 200 raskere på sesong 10. Så det går så fort som de har gått før. Og her er det Alf som går ut fra oppsida. Og Alf går mål på 51,75, mens Olav får 53,22. Så gjør vi klart for 10. par i indre bane.